हरगिज़ इसकी हड्डियां जमा ना फरमाएंगे? क्यों नहीं? हम इस बात पर कादिर हैं कि इसकी उंगलियों के पोरों तक को ठीक कर दें. Nærmeste mening på norsk. Tror mennesket at vi aldri kan samle sammen hans knokler? Jo da, vi kan til og med forme hans fingertupper. Subhanallah. Forskning viser at når vår hud blir brent, så det gjennom nerver vi merker den brennende følelsen. Nervene gir da hjernen beskjed, og vi føler smerte. Men hvis huden blir brent så mye at nervene blir skadet, altså blir brent helt opp, så slutter det å gjøre vondt, fordi nervene på grunn av skade ikke i stand til å gi beskjed til hjernen. Her kan noen tenke at betyr det at de som havner i helvete, de vil da at vi slutter å gjøre vondt for dem når huden blir brent helt opp. Nå skal vi se hva Allah Azza wa Jal sier i den hellige Koranen om akkurat det. Surah An-Nisa, vers 56, तर्जुमा कंजुल इरफान. बेशक वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों का इनकार किया, अनकरीब हम इनको आग में दाखिल करेंगे. जब कभी इनकी खालें खूब पक जाएंगी, तो हम इनकी खालों को दूसरी खालों से बदल देंगे कि अजाब का मजा चख लें. Nærmeste mening på norsk. De som nekter Koranen vil havne i helvete, og hver gang deres hud blir brent opp, vil vi gi dem ny hud, slik at de kan føle smerten. Allahu Akbar. Mine kjære islamske brødre, det først nå forskere har funnet ut at det slutter å gjøre vondt når huden blir brent helt opp. Mens den hellige Koranen fortalte oss det for 1400 år siden. Subhanallah. Forskere har lenge ment at en menneskekropp har totalt 340 ledd. Altså, forskere har lenge ment at en menneskekropp har totalt 340 ledd. Mens Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam har sagt at en menneskekropp har 360 ledd. Forskere som var ikke-muslimer mente med Allah at tallet 360 som nevnt i hadis feil. Men i 1995 fant forskere faktisk 20 ledd til i menneskekroppen. 10 ledd i Ja, Rasulallah. 10 ledd i høyre øre, 10 ledd i venstre øre. Totalt 360 ledd. De måtte innrømme at en menneskekropp har 360 ledd, slik Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam har sagt. Subhanallah. Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam har sagt at Surah Yasin Koranens hjerte. Surah Yasin Koranens hjerte. Surah Yasin surah nummer 36. Totalt har Koranen, som vi vet, 114 surah, det vil si 114 kapitler, og Surah Yasin kapittel nummer 36. Ha i bakhodet at den hellige profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt at Surah Yasin Koranens hjerte. Hvis vi nå deler en menneskekropp fra topp til tå i 114 deler, så vil del nummer 36 havne akkurat der hjertet vårt er. Subhanallah. I samme surah, altså Surah Yasin, i vers nummer 40, sier Allah Azza wa Jal وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. तर्जुमा कंजुल इरफान और हर एक दायरे में तैर रहा है. Nærmeste mening på norsk: enhver av dem svever i sin bane. Enhver av dem svever i sin bane. Kullun fi falakin yasbahun. Ordet kullun fi falak, selveste kullun fi falak, det betyr at i hver sin bane. Alt i hver sin bane. Det det betyr kullun fi falak. Legg merke til Qaf
lam, fa, ja, fa, lam, kaf. Leser jeg fra høyre til venstre, kolon, fi, falak, så er det kolon, fi, falak. Leser jeg fra venstre til høyre, så er det også kolon, fi, falak. Subhanallah. Ha oversettelsen i bakhodet. Alt er i hver sin bane er oversettelsen for kolon, fi, falak. Følg med nå. Subhanallah. Kaf er i sin bane. Lam er i sin bane. Fa er i sin bane. Det er akkurat det som er budskapet i Koranen. Subhanallah. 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 I tillegg til det så har Koranen uendelig mange matematiske mirakler. Subhanallah. Subhanallah. Bishak. For eksempel er ordet verden nevnt 115 ganger i den hellige Koranen. Subhanallah. Livet etter døden, altså akhira, er også nevnt 115 ganger. Ordet Satan er nevnt 88 ganger. Ordet engel er også nevnt 88 ganger. Ordet iman er nevnt 25 ganger. Ordet kuffer er også nevnt 25 ganger. Jannat er nevnt 77 ganger. Jahannam er også nevnt 77 ganger. Altså paradis og helvete. Zakat er nevnt 32 ganger, og baraka er også nevnt 32 ganger. Fortjeneste er nevnt 50 ganger, og tap er også nevnt 50 ganger. Bønn, det vil si namaz, altså salah, er nevnt 5 ganger i den hellige Koran. Og vi vet at det er 5 bønn i døgnet. Ordet straff er nevnt 117 ganger, og tilgivelse er nevnt 234 ganger, som er det dobbelte av 117. Allah liker at vi tilgir i stedet for å ta hevn. Ordet mann er nevnt 23 ganger i den hellige Koranen. Ordet kvinne er også nevnt 23 ganger. Totalt er det 46. Og en menneskecelle har totalt hvor mange kromosomer? Jo, 46. Vi får 23 fra vår mor og 23 fra vår far. Subhanallah. Ordet land, altså zamin, ordet land er nevnt 13 ganger i den hellige Koran. Ordet vann, eller sjø, eller hav, kall det hva du vil, er nevnt 32 ganger. 13 pluss 32, det er 45, altså ordet land og vann totalt er nevnt 45 ganger. Nå skal vi finne ut prosentandel for ordet vann. Nei, vi tar prosentandel for ordet land først. Da tar vi 13 del på 45 ganger 100. Da får vi til svar 28,88889. Altså ca. 28,9 med andre ord. 28,9% er ordet land nevnt i forhold til totalen land vann. Nå skal vi finne ut av hvor mange prosentandel ordet vann er nevnt. Da tar vi 32 del på 45 ganger 100. Da får vi til svar 71,111%, altså 71,1%. Vi vet i dag at vår jordklode inneholder 28,9% land og 71,1% vann. Subhanallah. Han som skapte denne jordkloden, han visste nøyaktig hvor med land og hvor med vann som er i det. Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Det er arabiske tall. Det er 81, 8, 1. Det er 18, 1 og 8. 81 og 18. Nå kan alle sammen se på sin venstre hånd, og så kan dere prøve å finne 81. 8 og 1. Og så kan vi se på vår høyre hånd. Der finner vi 1 først, og så finner vi 8, det vil si 18. Interessant. 81 pluss 18 er lik 99. Hvor mange navn har Allah Azza wa Jal? Subhanallah. 81 minus 18 derimot 63. Hellige synlige livet til Nabi Krim sallallahu alaihi wa sallam var 63. Subhanallah.
Allahu Akbar. Subhanallah. Antall vers i den hellige Koranen. De lærde er litt uenige. Det er uenighet om hvor mange vers det er i den hellige Koranen, altså totalen der. Fordi det er uenighet om hvor de forskjellige versene faktisk begynner og slutter. Noen mener at det er 6666. Andre sier 6236. Og så er det noen som sier 6237. Hvis vi har alle de, som jeg sa i stad, det er uendelig mange matematiske mirakler i den hellige Koranen. Den oppbygningen, disse tallene der, det er så enormt at en som kan telle fra 1 til 10, selv han får bevist at Koranen er Allahs ord. Du trenger jo kun arabisk for å se beviset på at Koranen er Allahs ord. Hvis vi har det i bakhodet, hvis vi tar 99, som er Allahs navn, ganger med 63, så får vi til svar 6237. Subhanallah. Subhanallah. Meget interessant. Jeg ringte den største mufti Azam av Europa, mufti Shamsul Khuda Misbahi Damat Barakat Molalia, og spurte akkurat det. Mufti sa fortalte at det er uenighet. Wallahu alam, det kan ikke stemme. Det er interessant. Ganger du 99, altså Allahs navn, med en Bikrim som sin alder, 63, så får du til svar 6237. Og det er noen som mener at Koranen har 6237 vers. Det er med andre ord ingen som helst tvil om at Koranen er Allahs ord, mine kjære islamske brødre. I den hellige Koranen så står det også at vi skal dø en dag. Det vet vi, det er det ingen som benekter. Men der står det også at vi blir gjenopplivet. Det blir et oppgjør, regnskap. Vi skal svare for våre handlinger. Spørsmålet er, skjønner vi alvoret? Eller sitter vi bare her og nikker, og så tenker vi, ja da, det var en fin tale. Skjønner vi virkelig alvoret? Dette livet er ikke evig. Det som er sikkert er at livet vil ta slutt. Alt som står i den hellige Koranen er mer enn 100% riktig. Det er ikke mulig å finne feil i den hellige Koranen. Og for å bli praktiserende, for å gjøre gode gjerninger, så er det også viktig at vi finner det rette miljøet. Hvis jeg spør dere hva dette er, så vil dere si at det er bokstaven B. Ja. Hvis jeg spør dere hvilket tall dette er, så ville noen ha sagt, jo det er jo ikke B, det er jo faktisk 13, 1 og 3. Flott. Noen sier at det er B, andre sier at det er 13. Interessant. Hvis jeg nå hadde spurt, er det noen som hadde svart 13 her nå? Nei, for det er A, B, C. A og C er med på å gi bokstaven B en identitet. På samme måte, det er de menneskene du omgår, som er med på å gi deg en identitet. Du trenger ikke å være kriminell selv. Men omgår du de kriminelle, så blir du ansett som kriminell. Ja, stemmer. Og selv om du ikke gjør noen kriminelle handlinger, nei, jeg klarer meg, jeg har bare venner som ikke er helt gode, men jeg klarer meg, men jeg henger med dem. Er ikke det skade i seg selv, at du faktisk er langt unna gode handlinger? Fordi du omgår feil folk. Som vår kjære imam nettopp nevnte, så vil det være 3 dagers kurs denne helgen her. Her får dere mulighet til å virkelig være i godt selskap, i godt miljø, i 3 dager på rad. 24 timer, 3 dager. Tro meg, de av dere som ikke har prøvd det, det anbefales på det sterkeste.
Da vil dere se hva et godt miljø faktisk gjør med dere. Subhanallah. Subhanallah. Måtte Allah Azza wa Jal gi oss evnen til å lære noe fra dagens bjørn. Amin. Amin.